fått meg ny sykkel. Er så kult, for den ikke helt ny. Hele ramma her er laget av brukte hermetikkbokser. Og i fjor var skjermene ketchupflasker og druepakker og sånn. Tannhjulen har vært en vaskemaskin. Litt og fett. Lykta er laget av deler fra en gammel PC. Og inni her er det en gressklipper. Alt du kildesorterer blir til noe nytt. For eksempel en sykkel. Takk for at du er med. Til og med prislappen er av brukt papp. Litt og fett.